بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شباب وسستر الله سبحانه وتعالى سيد القرآن ولنبلونكم بالشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. أت الله سبحانه وتعالى will test us. الله سير قسم. الله بستمسك. أت هن will test hver eneste menneske, spesielt muslimer. Vil bli testet skikkelig. Allah subhanahu wa ta'ala vil sende sykdommer. Allah subhanahu wa ta'ala vil ta noen fra oss. Allah subhanahu wa ta'ala vil sende vanskelige personer i vårt liv. Allah subhanahu wa ta'ala vil teste oss på ulike måter. Så derfor er det viktig at når en test kommer, at vi ikke sier, ja Allah, var det kun jeg som du fant for denne testen? Og så si noe slike ting er ødeleggende for vår iman. Så, gjør sabar. Og en lærd ga et eksempel, subhanallah, at testene fra Allah subhanahu wa ta'ala vil komme, uansett. Allah har bestemt at testene vil komme. Noen vil få penger, Allah vil teste dem ved å gi penger. Noen vil Allah ta'ala ta penger fra. Noen vil Allah subhanahu wa ta'ala gi mye mat. Noen vil Allah subhanahu wa ta'ala gi litt mat. Så, all slags tester vil Allah subhanahu wa ta'ala teste mennesker med, og det vil være forskjellige tester på grunn av forskjellige mennesker. En sjeikh ga et eksempel, og eksempelet var at man kaster frø på jord, og hva er det som skjer? Frøet må gå gjennom masse tester og prøvelser. Det kommer regn, det kommer vind, det er sol og veldig varmt noen dager, veldig kaldt noen dager. Det er forskjellige situasjoner et frø må gå gjennom. Og så sprekker det frøet, og så blir det til en svak, en liten plante. Men hvis den er sterk nok og tar imot alle disse vanskelighetene, vinden blåser, men den tar den imot. Og så, hva er det som skjer? Planten blir sterkere, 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 til det blir så stort og så sterk. Og du ser et tre som man ikke kan fjerne. Og selv om det blåser mer, og selv om det er mer varme, så vil den ikke gå noen plass nå. Nå vil den være veldig standhaftig. Så treet har blitt så stort og sterk. Er det likevel vind, det blåser vind, det er masse varme og kulde, og det blir vinter, det blir sommer, det blir hektiske dager, men likevel føler det treet ingenting lenger. Subhanallah. På samme måte, Allah subhanahu wa ta'ala sender vanskeligheter, fysiske, psykiske prøvelser på oss. Og hvis vi gjør sabr, så vil Allah subhanahu wa ta'ala gjøre oss sterkere og sterkere og sterkere, inshallah ta'ala. Så Allah ta'ala sier, وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. De som gjør sabr, gi gode nyheter til dem. أَلَّذِينَ إِذَا أَصَابَهُمْ مُصِيبَةً. De som får prøvelser og vanskeligheter, hva er det de sier? Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Vi tilhører Allah subhanahu wa ta'ala, og vi skal tilbake til Allah subhanahu wa ta'ala. Så vi har troen på at Allah subhanahu wa ta'ala som sender alle disse vanskelighetene for å gjøre oss sterkere og for å få belønne oss og for å bevare oss fra det endelige vanskeligheter som vi kommer til å gå gjennom på dommens dag, inshallah ta'ala. Må Allah subhanahu wa ta'ala gi oss anledning til å gjøre sabr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.